Jep, akvarista. Da har klubben fått inn en hel haug med kopper. Og da skal vi pakke ut og se hvordan det ser ut. Ser ut som Heidi sliter litt med å få dem inn ut, for de er singelpakka i store sånne blokker og teipa alle veier. Skulle kanskje hatt en kniv? Nei, da har vi kjøpt. Nei, jeg synes det går bra her. Der er en kopp løs i hvert fall. Nå skal vi se hvordan den ser ut. Ja, godt innpakket. Det er kopp nummer 1. Ja, kjempefin kopp. Akvarieklubben. Nordmøre Romsdal Akvarieklubb. Med logo. Kjempefint.